kjører knallhardt der. Nå har Petter Northug en mulighet. Han er i sitt eget spor. Han har bare 4-5 meter opp til russeren. Han knuste han i spurten i Rogla. Skal vi få en reprise? Ja, det er på håret. Ja, det er fortsatt 5-6 meter, men Petter kommer. Han kommer nærmere. Han kommer nærmere. Han tar velvilligsen inn på de siste meterne. Ja, det gjør han ikke det. Han gjør det umulige. Mulige. Som langrennsløper, han gjør det rett og slett det meste mulig. Skal aldri si aldri når det gjelder Petter Northug. Nei, han nekter å tape en spurt. Det betyr jo ikke så mye her, men han skal vise hvem som er sjefen når det gjelder spurt. Ja, fantastisk. Han kom ned for oppløpet.